Nå er din siste time kommet, troløse heks. Stans, greve! Alle kan beseire en som ligger nede. Din trolldom er brutt. Og her står jeg. Selveste Hatter Sabeltann, kongen på de syv hav. Hva vil du gjøre med det? Kom til meg, kaptein Sabeltann. Så skal jeg vise deg hvem som hersker over alle her på Grav. Så! Og jeg visste det! Nå er det grunn! Nå er det grunn! Nå er det grunn!